Heisann. Skal bare få... Heisann. Jeg har vært litt sen her nå. Jeg skal sette på sendingen bare på mobilen min her ved siden, for da får jeg opp dere. Da kan jeg få opp spørsmålene hvis det er noen spørsmål jeg vet. Så begynner vi straks. Der. Da får jeg opp spørsmålene deres på mobilen ved siden. Så venter vi, kan jeg vente litt da, til et par flere kanskje har kommet inn. Ja, vi bare starter, tror jeg. Jeg skal vise dere her bookbinding-toolen i dag. Hei, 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 sånn. Her er fra We Are Memory Keepers. Først så har jeg laget hull for hånd, men her, denne er genial. Jeg har et sett her som følger med i pakken. Inni settet her så er det med vokstrå. Det er med to nåler. Den ene er bøyd, og den andre er rett. Det er litt forskjellig hva man liker å bruke. På noen av teknikkene så er den bøyde best, og andre er den rette best. Det er også med et sånt lite hefte, som viser vanlig saddle stitch, som er den vanlige syingen når du syr i midten av en bok. Og så har du noe som heter Coptic Stitch Sewing. Da syr du sammen flere signaturer. En signatur, det er på en måte en sånn sammenbinding. Og så har du noe baki her som heter Japanese Bound Templates. Altså Japanese Bound Sewing. Det er forskjellige teknikker. Du kan sy forskjellige måter sømmen vises på. Jeg skal vise dere de enkleste her etterpå. Så får vi se hva vi kommer gjennom. Jeg begynner med de aller enkleste. Da har du et par ark. Den bretter du enkelt i to. Nå er ikke jeg supernøye her. Du kan ha inntil 8 ark siden jeg minner her. Nå er dette her veldig tynne ark, de som jeg begynner med her. Det er vanlig 80 grams kopipapir. Legger jeg den her. Og da prøver jeg å legge den der jeg vil ha, altså i midten der jeg vil ha hullene. På andre hånd vil dere se at jeg skyver den helt opp, men det kommer helt an på hullene i her. Her har jeg tenkt å putte på dem som er svart, så blir det 1, 2, 3, 4, 5 hull. Nede i settet her så er det også med en piercing tool. Det er veldig enkelt. Stikk bare det. Og jeg går veldig greit å stikke ned. Ikke noe mye krefter jeg bruker her i hele tatt. Inni her så er det noe sånn, om det er skumgummi eller et eller annet som støter imot, så du føler ikke at du treffer med et plastikk. Legg den til sides. Pass på å ikke la den her stikke av fra deg. Nå ser dere her at det er hull. På denne enkelen her, jeg bruker tråd som er ca. 3 ganger bredden. Her den er litt lang. Jeg tok på målet feil i sted. Her har jeg tenkt å bruke den rette penna med. Vi skal se. Her. Dette her, det jeg bruker, det er en vokstråd. Det er en vanlig tråd, men jeg putter voks på. De har vi jo i nettbutikken. Jeg har tenkt å bestille meg to farger til nå. Det som er med, det er en hvit. Jeg har svart liggende fra før. Bare denne her, så er det ganske enkelt. Går inn. De fleste har kanskje sydd noe før på... Hvis de ikke syr noe, så kanskje på barneskolen. Lærer jeg være igjen en hale på baksiden her. Tar igjennom.
her det vanlig sying. Ned. Og så opp igjennom. Bare følg med at du får den igjennom all. Så går du ned gjennom det samme hullet igjen. Jeg har en video på denne syingen her liggende ut på bloggen nå. Til Skreppegarasjen. Fra en bok som er... Oi! Beklager. Hang fast tråden. Laget i jula. Siden her er faktisk bare restet etter gelprinting. Genial måte å bruke opp det på. Her. Og bak. Og da knyter dere bare sammen den her. Drar av nåla. Sånn, det er ikke enkel lite som bok. Her er kalles en signature. Veldig liten, veldig søt. Men, den er jo veldig grei og enkel. Så har vi en her, hvor jeg skal bruke Japanese bound sewing. Da skal jeg ha den inn her. Jeg har allerede målt opp hvor jeg vil ha hullene mine på en liten mal som jeg laget med. Hvor stor bøkeren her? Anne, jeg begynner som oftest å sy på midten. Når jeg begynner å sy på midten, så får jeg jo tråden og knytingen på midten. Men så klart hvis du vil, så kan du begynne øverst. Og så bruker du den tråden, da, eller den som er igjen, til å kanskje hekte på noe pynt og dekorasjoner som kan henge ned. Så du begynner alltid hvor du vil. Jeg synes det er veldig greit å ha oddetall. Så 3, 5, 7. For da får du den knytingen mot hverandre. Som jeg begynte på i sted. Størrelsen på boka her er ikke så veldig viktig. Det som er viktig er at du bare ser an på trådene, eller på hullene, mener jeg her, hvor tråden skal inn, at du får det litt jevnt. Det er ikke superviktig. Det vil du se på noe av det jeg har laget, at det er ikke like mye kant oppe på toppen som det er på bunnen på alt. På den teknikken her, så skal jeg bruke din side her. Du vil se at herren er bøyd i midten for å kunne legge kanten nedi. På siden her, så den er helt flat. Da snur jeg linealen. Og da vil den legge seg i det sporet her. Sånn at det er lett å få herren her på plass. Lett å legge den rett opp. Og pushe den ned sånn at du får den på rett plass. Når du har, her er litt tjukkere papir. Her er vanlig mønsterpapir, mønsterkartong. Da vil du må presse ned litt mer oppi toppen her. Legg den godt inn. Når den her er satt fast her, så henger papiret fast. Så det er ikke noe fare at du må sitte og så presse det inn. Her så har jeg bestemt meg for at jeg har begynt på det hullet her. Skal vi se om jeg får til å zoome inn litt. Noen som vet om jeg får til det, usikker her. Fikk ikke det her nå, men jeg har juksa til her, så er hullene. Nå kan jeg bestemme om jeg vil ha det her, der eller innerst. Her kommer man på hvor mye av boka du vil at du skal bruke til syinga. For syns skyld nå, så kommer jeg til å velge ytterst her. Rett og slett sånn at dere skal få se virkelig effekten av det. Da har jeg den. Her er det litt tjukkere å gå gjennom. Så du vil kjenne at det tar litt mer. Og så 1, 2, 3, 4. Og så har jeg bestemt meg for at jeg skal ha 1, 2, 3. Og da har jeg litt mer plass på midten. Så gjør jeg samme her. 2, 4. 1, 2, 3. Da får jeg et jevnt mønster nedover her.
Åpner vi opp. Her ser dere hvordan mønstret mitt blir. Ser dere hullene her? Nå tror jeg at det ble litt feil faktisk. Når jeg tar tråd, så jeg skal ta svart på den, for da ser dere det bedre. Her må jeg ha litt mer, for jeg skal ut på hver side. Ut og over og rundt. Skal vi se om vi tar 1, 2, 3, 4. Vi tar 4 og litt ekstra, vi. Klipper vi av. Og her også tenkte jeg skulle bruke den flate nåla mi. Hvis jeg har klart å ikke rote den bort da. Der, vet du. Rør den igjennom. Begynner jeg bak. Begynner på midten her. Jeg er litt tjukkere. Sånn. Det jeg nå skal gjøre, som dere ser inni boka, lar det være igjen litt av halen her. Jeg skal ha rundt, og jeg skal ha opp. Så det jeg da gjør, at jeg legger den rundt, og så går jeg inn igjen i det samme hullet som jeg nettopp gikk gjennom. Da har jeg en kant ut. Så går jeg opp. Sånn. Og så legger jeg tråden rundt igjen. Ja, veldig rutinert oppmåling. Jeg har på visse bøker måtte feste på mer tråd. Det er ikke noe farlig, men det er bare litt irritabelt noen gang. Sånn. Siden jeg nå kommer ut på baksida, så går jeg på forsida. På det øverste hullet her, så skal jeg gjennom flere ganger. For først, så legger jeg rundt kanten. Ups. Men så skal jeg også ha den over her, så man ned igjen. Den her er egentlig veldig lett når det bare kommer inn igjen. Men så skal jeg jo fylle inn, jeg skal jo ha hele veien ned. Så går jeg gjennom. Ned til den andre vanlige sånn seddelprintesing. Så samme her, går igjennom det hullet her igjen. Det er vanskelig å holde opp, og så følge med at det vises på kamera. Og så gjør jeg det samme nedover her igjen nå. Tar den rundt. Ned igjen. Passe på at jeg legger tråden rundt kantene her, litt rett, og så prøver jeg også å ha det litt stramt. Opp igjen neste. Legg den rundt kanten. Så som jeg sa, gjennom hullet her så skal vi flere ganger. Først ned, eller langs kanten. Så skal vi opp. Der. Ups. Så fullfører vi.
Og da får vi to løse her. Knyter vi den sammen. Prøv å legge den litt opp mot toppen her. Presse ned, knyter godt. Vokstråd er veldig greit, fordi at det løsner ikke på samme måte som vanlig tråd. Hvis jeg bøyer den her, så bøyer den seg. Frøydis, det her heter Japanese bound sewing. Og du har forskjellige teknikker. Dette her er forskjellige måter av den kanten her kan se ut. Rettet jeg litt på dem, så den ser litt likere ut. Her er veldig greit med for eksempel til tagbøker. For du ser jo nå at nå er kanten sydd her. Så du får ikke åpnet hele veien. Her kan du også sette inn enkeltsida. Du trenger ikke å dele dem på midten bare her. Fordi du syr fast hele boka. Bare ha en perm rundt, og så legger du inn løse sida for eksempel. Veldig raskt, veldig enkelt. Ser litt mer dekorativt ut. Greie måte å sy sammen. Jeg har lyst til å prøve de andre, men jeg fant ut at i dag så skulle jeg bare vise ut de enkleste. Ja, det er kjempegenialt å lage egne artjournaler. Jeg skal vise dere en annen måte. Det er den litt mer kompliserte. Det er her enn her. Det er Coptic Stitch. Dette her er mitt første forsøk. Det er litt sånn wonky, om jeg kan si det. Inni her enn her så er det to signaturer. Jeg vil se to forskjellige sånne permer. Mapper, hva du skal si, bøker. Og så syr du dem sammen ved å bruke en perm foran, perm bak, og så syr du inn i den her. Jeg skal vise dere litt hvordan jeg begynner. Det er sikkert noen som har fått med seg at jeg har suttet og leket meg litt med litt Art by Marlene Stash. Det er for å lage permene. Enkelt og greit, måle opp størrelsen jeg vil ha. Og så har jeg lagt papir rundt kanten, papir på innsida. Grunnen til at jeg har dekorert dem før jeg begynner, er jo fordi at sømmen her går over. Du kan fint lime det over her, for med vokstråd så blir det ikke så veldig tjukt. Men jeg hadde litt lyst til å gjøre det for å få det godt rundt på kantene og slippe å holde på å lime over. Da må vi begynne med hullene. Her har jeg også laget meg en mal som passer til mitt. Det er akkurat hele størrelsen. På permen så må jeg så klart tenke litt på forsiden og baksiden. Og opp og ned siden det ikke blir helt jevnt med. Legger den helt oppi. Presse ned. Denne kan være litt tyngre å presse gjennom, fordi den har hatt flere lag med medium og diverse på seg. Så vi får sjekke her. Her har vi bestemt at jeg skal ha to hull imellom hver. Så blir det en... Neida, det gikk kjempeflott å presse gjennom faktisk. Bare trykke kjapt ned. Det var ingen problem i hele tatt faktisk. Der. Ja, den syingen her er å stakke meg utrolig mye når jeg gjorde det. Her ser dere det. Når jeg nå skal ha baksida, så må jeg stikke hullene i den veien. Hvis jeg legger den veien, så blir det feil. Jeg prøvde den en gang, og da ødela jeg hele greia. Legger den ned, fest den fast. La litt skift. Bare for å være sikker, så legger jeg den der. Teknikken her er litt mer, hva kan jeg si, komplisert. Litt mer fikling, men. Der.
Så da har jeg fronten og baksiden. Så har jeg laget signaturer som skal inn i. Jeg har satt hull på noen av dem. På herren her har jeg ikke gjort det. Da legger jeg den ned i midten. Legger den helt opp til kanten. Ned i skjøten. Presser ned. Og så lager jeg, følger de samme hullene. Da. Denne her, jeg synes den genial, for du får jevnt imellom hullene. Når jeg gjorde det selv, så pleide jeg å bruke en linjal, og det ble ikke alltid like jevnt. Samt at når du stikker den ned, så kommer du gjennom. Da, her er boka. Og jeg har en perm, det er det jeg begynner med, som jeg har tråd. Her har jeg tenkt å bruke hvit tråd, for den blir mest synlig. Med svarten så er det sikkert ikke å se det så godt. Og her tar jeg cirka 4 her også. Og her kommer jeg til å skjøte på underveis, for jeg har så mange signaturer jeg tenkte jeg skulle ha inn i. 3, 4. Den vokstråden som er med, er litt tynnere enn i svarte, så her blir det nok litt lettere. Og her har jeg tenkt å bruke den bøyde nåla. Skal vi se, få den igjennom. Vokstrå er mye lettere å få igjennom. Sånn. Nå skal vi se at vi husker her, da. Begynner jeg inn i boka. Her begynner jeg nederst. Og så setter jeg en knute på innen. Her er det ingenting jeg skal knyte sammen. Gjerne ta dobbelt eller trippel, alt hva du føler etter egentlig. Føler for og hvor stor hullene dine har blitt. Der. Så begynner jeg det som jeg synes er like tricky hver gang. Som er veldig lett å stikke ned i fingeren. Setter den inn gjennom det hullet. Og så skal den komme ut imellom permen og hullet. Sorry, da får du den rundt kanten her. Nå, så ser jeg tråden ligger her. Jeg kan ikke bare stikke den rett inn igjen, så jeg legger den en ekstra gang rundt den tråden her. Første gangen du gjør det her, så virker det bare helt teit. Rundt. Og så tilbake inn i det samme hullet. Lyser meg inn i det samme. Der. Og så går du da videre. Skal du inn på utsiden av boka. Og da skal den komme ut på siden av deg. Her er litt sånn fiklet. Du må huske på å stramme etter vokstråden. Det er en mye mer komplisert sying de første gangene. Men det blir veldig fint til slutt. Så skart rundt tråden igjen. Tenkte jeg skal prøve å være litt effektiv og rask her på å få... Papir jeg bruker inni her, det er 180 grams papir. Svart, jeg synes at det har passet litt bedre til kantene rundt. Og så har jeg 4 ark som jeg bruker inni hver, så da får jeg 8 sider, eller 8 ark da jeg deler, altså 16 sider.
Nå skal jeg prøve å være litt kjapp her. Jeg tenker jeg skal prøve å få visst dere og hos dere feste på. Hvis jeg legger den veien, det blir litt lettere for meg. Nei. Åh, så er det jo feil. Jeg flyttet hull. Jeg hoppet over et. Vi ser at jeg får rettet opp ting. Da drar jeg av her. Så får vi bare dra den ut igjen. Åh, visste jo at noe måtte jo bare gå galt. Sånn. Hvis jeg skulle ha gjort dette her bare for meg selv, så hadde jeg nok kanskje valgt svart på denne her. Jeg vet ikke, jeg får se litt hvordan det blir. Men, tror nok jeg ville ha valgt svart. Så. Jeg kjenner jo litt an på om det skal synes også, om du vil at syningen skal være en del av det. Der, det blir rett, vet du. Der. Så inn. Ja. Det er jo veldig opp til hva du selv mener. Altså, jeg har de trådene jeg skal kjøpe, har bestilt meg, eller skal bestille meg nå. Det er en turkis, og så tenkte jeg skulle bestille en rosa. Og da er det jo litt, da vil jeg jo kanskje at det skal vises. Noen vet jeg også at legg kant rundt, altså rundt når de er ferdige, og da vil det jo ikke vises i hele tatt nesten. Her får jeg ikke på utsida. Det tok litt lengre tid enn jeg trodde nå. Det har vært litt fikling. Jeg trenger heller ikke å bruke så mange hull som det jeg har gjort her. På den første jeg sydde, så brukte jeg jo veldig mange hull, så da satt jeg i påska her og testet det. Og det ble litt mye stress. Jeg trenger heller ikke å ha dem jevn, du kan ha noen oppå og noen under. Og jeg har sett veldig mye forskjellige fine måter å løse det på. Her er igjen to hull, så skal jeg bare vise dere kjapt hvordan dere setter på nummer to. Begynte en ekkel lyd her, hører dere det? Prøv også å høre hva jeg sier på AirPodsen via andre telefonen, men jeg tror Karen var ute og startet bil. Da ødelegger jeg lydinnstillingene mine. Forsvant det nå? Ja, sant. Håper den er bort nå. Ja, supert. Takk. Syningen her er ikke så vanskelig når dere ser i boka. Du kan også finne oppskriften på her på nett. Der. Nå, når jeg er på inn igjen, så går jeg rundt her igjen for å knytte den på en måte.
Da ser du at da har jeg første. Det har vært egentlig litt stilig med den. Og da har du den festet fast. Se skjømmen inne her også. Så, i stedet for å gå inn tilbake i den samme, så tar jeg den neste. Sjekk at jeg legger den på rett side for hula. Yes. Så går jeg inn i den for å sy den sammen. Legger den først inn. Når jeg nå går ut på den neste, så tar jeg her en og fester imellom permen og den første signaturen. Og så inn i det første hullet igjen. Eller samme hullet blir det jo. Nå stakk jeg meg nesten av i fingeren. Ut igjen. Akkurat dette her å sy sammen selv i signaturen er ikke så veldig komplisert. Og så veldig mye fikling med egentlig. Så gjør du det samme når du skal sy sammen neste. Knyte den liksom fast i den forrige. Sånn. Og så tar jeg den inn her, og så skal jeg fortsette med den etterpå. Så skal jeg vise dere hvordan jeg tar på den siste signaturen, eller siste permen. Her har jeg allerede festet på tråd, jeg måtte forlenge litt. Der har jeg allerede satt inn i to signaturer. Har jeg tråden ut på siden her. Siste signaturen og baksiden. Den skal på her. Da, her er litt mer fikling. Og så er svarte tråden litt tjukkere. Sånn. Da begynner jeg med å gå på utsida her. Jeg går på utsida. Og inn. Og så få den gjennom her. Her er en som jeg begynte på i går. Så jeg kunne juks litt. Ta den ut. Og så gjennom her. Så jeg knyter der også. Og så skal jeg inn i kanten på den signaturen som jeg la i midten her. Her kommer den rett inn. Da har jeg fått festet inn i den. Nå går jeg da inn i midten av boka. I det å klare å holde sammen alle bøkene her. Det er ikke alltid like lett. Så gjør jeg samme her. Som jeg gjorde på forsida. Ut. Her håper jeg skal komme seg. Inn igjen, og så må du løfte litt for å ikke stikke den gjennom boka inni og da, vet du. Spesielt siden det er veldig tynt papir i denne. Så det er stram. Så rundt mellom her. Mellom tidligere bøker, sånn at du får det sydd sammen. Og så ut igjen i den samme signaturen som du holdt på med. Den her har ikke jeg så mange hull i, så den skal være litt lettere å holde på med. Litt raskere.
litt vanskelig for meg å følge med at jeg får det på skjermen samtidig. Der. Rundt mellom de to forrige. Kanskje jeg har vært litt... Det er veldig greit med en tynn vokstråd. Svarten er litt i tjukkeste laget. Så vi fortsetter å passe på at du strammer litt underveis. Jeg så en YouTube-video, og hun sa det var lettere. Hun brukte vanlig flat nål. Jeg vet ikke om det er lettere, siden jeg ikke har prøvd det. Men jeg lurer på om jeg skal teste det. Oi, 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 der gjorde jeg nesten feil igjen. Skvart utsida boka først. Prøv å få gjort ferdig denne litt kjøpte. Slipp å se på hva det her er, jeg vet her. Så, ut igjennom siste. Gjennom permen her. På slutten så synes jeg alltid det er litt ekkelt, det å få den gjennom permen uten å stikke boka og alt det der. Ja, jeg vet, det er sånn skikkelig gammel. Jeg meldte meg på et bookbinding-kurs på nett også. Så det blir spennende å se hvordan det blir. Det er veldig artig å lage bok fra bunnen. Sånn, da er jeg tilbake i midten. Det har vært ganske greit med tråden her nå på denne rundene. Prøv å presse den litt ned, og så skal jeg lage en knute her. Prøv å lage den så langt ned som mulig, så at det ikke skal løsne opp inne her. Sånn. Det er greit å ikke ta av nåla med en gang, så du kan dra den en runde rundt. Knyte to ganger. Dobbelknyte. Der, presser den godt ned, og så klipper vi av. Så. Har du en bok? Her er kanten. Her er tre signaturer. Her er ganske mange sider jeg jobber med. Her er også bare 180 grams papir, resten av gelprinting. Hvis du ikke vil ha her kantene her, så kan du alltid ta den første siden i boka, og så limer du den fast inni her. Da må du passe på at du har ytterboka litt mindre enn, eller innersiden litt mindre enn selve coveret. Du får limt den der, og da får du litt mer sånn, kanskje litt mer bokfølelse. Men jeg skal ta og gjøre ferdig. Her er andre her. Ikke på kamera til dere, men jeg skal gjøre dem ferdig, og så skal jeg legge ut dem. Så får dere se. Kanskje jeg lager en sånn kjapp en til. Så håper jeg at dere har lyst til å kjøpe den selv og prøve. Det er kjempeartig, og denne synes jeg gjorde det veldig enkelt. Raskt å lage hullene i. Finn inn på nettbutikken. Jeg vet ikke hvor mange de egentlig har inn, så det kan være lurt å være litt kjapp. Så får vi se om det er flere bøker som kommer ut etter hvert.
håper at dere likte. Skal jeg vise dere resultatene I løpet av dagen. Ha en kjempefin dag videre. Følg med på nett. Det kommer en demo senere I dag også. Videoen blir liggende, så kan se den senere. Når dere vil. Og da går det an å spole inn. Så kos dere videre. Lag masse fint. Og jeg gleder meg til å bli ferdig med mine egne. Ha det! Og jeg svarer på spørsmål utover dagen nå, hvis dere har noen spørsmål videre.